Hvordan er det egentlig å være sammen med en kjendis? Jeg skal finne ut av hvordan det er å være dama til flere av Norges kjente mannfolk. Og akkurat som dere så har jeg noen kriterier man må oppfylle for å være en god kjæreste. Er han for eksempel kjærlig? Paul, kan vi kysse gjennom ruta sånn? Nei. Tar han et hint? Kanskje vi må gå og dusje sammen? Ellers takk, men jeg har alt dusjet i dag. Og eventuelt andre ting dere måtte lure på. Jeg tror det er søstrene til Christian. I dag er jeg dama til Audun Lysbakken. Min nye kjæreste, Audun Lysbakken, han ble utnevnt til barne-, likestillings- og inkluderingsminister i 2009. Man vet jo at han er opptatt av barn. Det som er viktig er at vi nå sender et veldig tydelig signal om at ingen vold mot barn i Norge er lov. Og så er han på jobb hele tiden. Det kan jo by på noen problemer i forholdet, så klart. Altså, jeg er spent på om han har tid til dette forholdet i det hele tatt. Så nå er jeg hos Barne-, likestillings- og inkluderingsdepartementet. Altså, en liten huskelapp må man jo ha. Og det er her vår første date kommer til å foregå. Fordi Audun Bjørlo, han har ikke tid til noe annet. Nå må jeg vente her, fordi jeg er visst ikke i kalenderen. Det er veldig vanskelig å være kjæreste med allerede nå, Audun. Er det deg jeg skal avtale med, liksom? Ja. Jeg tar ikke det direkte med Audun. Nei. Nei. Det som er endringen, jeg tenkte nå har han et møte som varer frem til klokka 10. Ja. Innimellom der så har jeg tatt med en liten piknikkurv. Som jeg tenkte kunne være litt sånn koselig, litt sånn lunsjaktig. Fint. Litt romantisk. Mm. Det blir ikke noe sånn voldsomt med pauser her. Her blir det ganske tett. Vi har veldig lyst til å dra på middag, ta med han på middag til moren min. Mm. Går det da ikke nå, altså neste mandag, mandag 6? Ja, det går. Mamma, 6. juni. Så bra. Ja. Før det kunne vi, for jeg driver og flytter og sånn, kunne jeg fått med meg Audun til å hjelpe meg med det? Vaske litt og sånn? Ja, det er helt sikkert hva hun hjelper meg med. Så bra. Ja. Supert. Det får hjelpe til vasking og hilse på mor. Er ikke det helt supert? Ja, det er veldig bra. Jeg har fått beskjed om å dingle her så lenge. Audun er ikke klar ennå. Å, fy faen! Å, vet du hva? Det tar så lang tid. Jeg tror det var noe som ropte på meg. Jeg tror man må være veldig sånn på alerten i dette forholdet. Hvis noen roper sånn livet, da må du være klar til å gå. Fordi det er knapt med tid, da. Nå kan jeg gå inn til Audun. Ja. Der er han. Der er du! Endelig! Hei. Så hyggelig. Og... ja, kjekt å møte deg. Så fin du er. Ikke sant? Er du... kongen, vet du. Ja, det er derfor. Så du er ikke alltid så strøken? Ikke alltid. Skal jeg innrømme noe? Ja. Fordi jeg må ha skrevet jobben din der. Vi liker lange titler, vet du. Ja. Men den har blitt så lang at ingen husker den. Jeg husker den, men det skulle bare mangle. Hvor fort kan du si det? Barne-, likestillings- og inkluderingsdepartementet. Hva sier man til barna sine at man jobber med det? Politikk? Ja. Hvorfor være statsråd så kort? Det tar ganske kort tid. Fordi det vi gjør er at vi overleverer de vedtakene regjeringen har gjort denne uken til kongen. Mm. Kongen han griper ikke akkurat inn og stopper sakene, så han tar de imot. Ja. Det er ikke så lang tid. Og da drikker dere... Nei, ingen servering. Er det ikke? Nei, det er ikke det.
Hvordan går det med tiden, Maria? Nei, nå skal vi gå, da. Ja. Er det frokosten din? Ja, den fikk jeg aldri gjort med meg, gitt. Så den står jeg. Det var ikke billig lunsj. Er det du som har laget? Hvor skal vi nå? Jo, jeg skal i den bilen der. Jeg bare mannet meg opp til det. Jeg håper liksom det skal slutte å regne, men... Yes. Å, masse lykke til. Yes, takk. Det er et veldig fint forhold for kvinner som synes det er sexy med makt. Plutselig så er jeg en av dem, så makt er rådeilig. Ja, ja, nei, ikke, jeg har dårlig tid. Hei, er du ledig? Til slottet, takk. Jeg synes at jeg aldri gjort før, tatt taxi til slottet. Det føles relativt stilig. Betaler hva man gjør selv. Hva? Ja, takk. Det ser nok mer deprimerende ut enn det det faktisk er, altså. Jeg spår, vet ikke, helt sikkert, men jeg spår at min viktigste oppgave som dama til Audun, ja, det er å vente. Det er alle løsungene til Mette Marit. Der kommer han! Å, Gud! Herregud! Herregud, nå føler jeg meg lite spesiell. Alle de her som står her, så kommer du til meg. Turister som lurer på om kongen er der inne. Ja. Ja, jeg traff en turist der i sted, som spurte meg om det var kongen som kom. Så, ja. Men når det bare var regjeringen, så var jeg litt skuffet. Jeg kan jo si sånn, it's the king, hvis jeg sier til de at du er kongen nå. Så... Ja, det burde du helst ikke gjøre, tror jeg. Det ville jo være litt pinlig. For... Hvorfor det? Ja, fordi... Fordi du ikke er kongen? Ja. Men man kan ikke ha humor på sånne ting. Man kan ikke blande kortet. Nei, stakkars folk. Men hva skjer nå? Får jeg sitte på tilbake med deg? Det jeg er redd du ikke får det heller, skjønner du. Du er jo inkluderingsminister. Ja, jeg vet. Men jeg har ikke lov å ha media. Du er liksom selv om... Ja, ok, liksom, ja, ok. Ja, så er du media også. Ja. Så jeg får ikke lov til det. Ha det! Jeg har høyere puls. Herregud, så flott det var. Jeg har tårer i øynene. Når det kommer en dresskledd fyr, altså typen min, ut av slottet for å liksom... Ok, jeg får ikke sitte på i den bilen. Men... Han kommer ut for å liksom avtale med meg. Herregud, han er midt i sånn møte med... Du kan sette deg på den stolen som står ledig på siden der, du. Ok, ja. Takk. Vi har den holdningen at det er... Nå gikk jeg ut av møterommet, fordi Audun klarer seg veldig bra. Nå skal jeg gå og snoke litt på kontoret hans, mens han sitter der inne. Skittende regjeringslokaler. Antibak. Nei! Nei, jeg viska ut! Det var dumt. Barne-, likestillings- og inkluderingsminister. Mm. Og sånn innbundet skirmperm. Hæ? Jeg tror det er dagbok. Ingen lange soveøkter i dag. Så ikke noe arbeid på notatet. Bakt rundstykker og laget middag. Vi bruker nesten 2 kurver ved per dag. Han er jo en kvinneminister. Kanskje han, for å, liksom, i sympati med damene, skriver dagbok? Du passer på meg. Er det noe du føler at jeg ikke har sett? Mobilen til Audun. Skal jeg lese meldingen hans? Jeg hadde ikke gjort det, altså. Yes. Audun synger i kor. Hva slags kor det er? Har du uttatt min stol, da? Ja. Så flink sånn, du var på det intervjuet. Syns du det? Takk. Disse franske damene syns det var litt rart det der med pappaperm. Det er fordi det, i Frankrike så er det veldig annerledes. Ja, i Frankrike har mennene 2 uker. Ja.
og that's it. Så... Men ikke kom hit, for jeg har en overraskelse. Ah, ja? Har du en overraskelse bak der? Stå der. Ja, da skal jeg holde meg her. Vi skal ha piknik på kontoret. Yes! Det var det du håpet på? Ja, ja, det var det jeg håpet. Jeg har ikke fått spist lunsj engang. Altså, bra. Det er jo, Ikke frokost heller, har du det? Nei. Topp. Nei, fy søren. Den til deg, ferskpresset, C-vitamin. Så grei du er. Selv om du er sånn likestillingsminister, så er det hyggelig at jeg tar vare på deg. At det er litt kvinneforholdet. Ja, altså, det er jo ingen som har sagt at likestilling betyr at menn ikke kan bli tatt vare på. Nei. Ja. Og så er det en kanelbolle. Den er egentlig til deg. Er du en romantisk fyr, tror du? Mener du selv? Jo, men jeg håper jo egentlig at jeg kan være det på mitt beste. Ja. Mm. Men det er ikke sånn hjemme også at du er der. Er du redd for at jeg skal finne på for mye tøys, liksom? Eller står du bare og passer på tiden? Nei, jeg er ikke redd for at jeg skal finne på for mye tøys. Nei, du er ikke det? Om en 5 minutter tid, så trenger du å få fått telefonintervju. Jeg må jobbe litt med... Det er det som er, vet du. Det er derfor man sjelden har piknik på jobbet. Fordi man må jobbe. Mm. Ikke prat, fort og spist by. Men det var veldig... Så du må ha druer, vet du. Det må jeg. Mm. Men når vi slapper av hjemme og sånn, da har ikke du på deg dress. Nei. Det går mye joggebukse hjemme. Mm. Ja. Ser du på Paradise Hotel? Har du sett på det? Nei, men jeg ser ikke så mye på TV, men jeg ser veldig mye... Det går i den gode gamle 80-tallsslageren Nord og Sør, husker du den? Der Patrick Swayze rir rundt på hest med sånn... Alt er liksom 1860, bortsett for at han har sånn hockeyhår, som er veldig moderne på 80-tallet. He's nearly killed me being away from you. Må jeg være fotballinteressert for å være sammen med deg? Mm, nei, men det er en fordel å bli det. Så det er sånn, hvis Brann vinner serien, så blir det lenge pappaperm, for eksempel? Det kan fort skje. Mm. Altså, Kristin Halvorsen, hun sier det at hun tar aldri opp viktige spørsmål med meg på en mandag etter at Brann har tapt. For da blir det så... Det er så ille. Det er kanskje ikke noen effektiv måte å styre landet på. Men jeg burde ikke si det. Nei, men jeg har kult at du innrømmer det. Det er viktig å være ærlig. Ja, det er det i hvert fall. Mm. 20 minutter med dette talemanuset mitt. Å ja, Audun-tid betyr Audun alenetid. Mm. Det betyr ha det bra. Ha det bra. Ok. Men det var en sinnssykt bra piknik. Ha det. Du, blir du ikke sliten? Jeg kjenner innimellom at jeg kan klage over at jeg er sliten. For deg, det går jo så innmari rett. Det er litt, men det er gøy, ja. Ja. Hva menn er det liksom, norske kvinner ønsker seg i fremtiden? Hva tror du om det? Hvordan menn norske kvinner ønsker seg? Mm. Jeg tror, det vil jeg si noe om. Mm. Norske kvinner ønsker seg maskuline menn. Altså, ikke det der metroseksuelle. Mm. Det er ferd med å fade helt ut. Mm. Vi vil ha menn som hogger ved og ikke lukter svett. Nei, men du skjønner hvilken type mann jeg mener. Hogger ved, men ikke lukter svett? Nei, det skjønner jeg ikke helt. Som eneste presse så har vi fått lov til å komme hjem til Audun. Og Audun, du kan jo fortelle hva det er du har historien bak disse selv. Ja. Er det Heidi Sørensen ikke vet at jeg skjøt den bjørnen oppe i Østerdalen en sted i fjor? Nei, riktig. I tillegg til å være megatravel, så er jo Audun en skikkelig ladies man. Han har kvinnelige rådgivere, han blir intervjuet av franske damer, han er på kvinnekonferanse. Jeg begynner nesten å lure på om han har mistet litt av mannen i seg. Så derfor har jeg arrangert et skikkelig mannmøte, stevnemøte, på skytebanen. Og hvor tøff er Audun egentlig? Yes. Nå var vi fine. Veldig fine. Ok, da er det skyting på deg. I første omgang. Og så ser vi om du kvinner deg opp. Ja. Ja. Han går veldig sånn selvsikkert inn, da. Han er ikke skuddredd. Det er jo veldig maskulint å være litt sånn våpenete av seg, synes jeg. Hvis du har noen fine ord til meg, så må du si det nå, for nå hører jeg snart ikke mer. Ja. Ha det. Er du noe god til dette, Audun?
Jeg sier, er du noe god til dette? Det er det ingen grunn til å tro. Nei. Altså, foreløpig så går rypene en veldig trygg høst i møte, for det er ingenting. Du ser kjempekul ut med den køppen, Auden. Skal vi begynne å skyte? Det jeg synes er ekstra hyggelig, da, det er at endelig er liksom Auden og jeg alene, uten hun der Maria Nordier-dame. Kødda. Du ville jo gjerne at menn skulle HGV uten å bli svett, var ikke det sånn? Nei, var det det jeg sa? Ja, det var det du sa. Ja. Jeg vil at menn skal HGV, og kvinner skal lage mat. Ja. Det er ikke lov til å si til deg. Du, Jørgen, det var det tøffeste du hadde, Jant. Nei, den her. Å, lord, nå kommer det mer. Det er verdens kraftigste håndvåpen. Nå spenner du den. Sånn, ja. Og så begge hender. Han er ikke så god med håndvåpen. Jo. Jeg tror vi har en i hornet her. Se der, ja. Jeg kan jo ikke vise den til vennene mine og si at det er typen min, ikke sant? Jeg må jo, det må jo være noe sånt, ja. Det. Du har skutt hjort med maskingevær, ser du det sånn? Det er ikke lov, vet du. Jeg glemte at du skulle skytte. Neida, jeg er kvinne. Men du, vi skal treffe en venninne av deg. Det skal vi. Ja. Kjenner du Kari nå? Hva er Auduns dårlige sider da? Har ingen dårlige sider. Hva er det? Nei, altså, dårlige sider er vel at han som politiker kanskje noen ganger blir litt for flink. Jeg er sleipt egentlig når jeg spør om en dårlig side, og så sier du at han er for flink som politiker. Er han morsom å være sammen med? Ja, han er veldig morsom å være sammen med. Jeg synes du er en høydare på nachspiel. Ja. Du vet hvor det er lurt å dra med Audun? På politisk SV-leir i Hardanger. Nei, det vil jeg ikke anbefale. Nei, der du skal dra med Audun, det er jo til Paris. Mm. Ikke sant? Jeg elsker Paris. Mm. Men snakker han veldig mye om politikk på hjemmebane, for det synes jeg er litt kjedelig. Det kommer litt an på selskapet. Ja. Det går ikke an å late som noe annet enn at jeg er sånn litt over gjennomsnitt interessert politikk. Det er sånn ja. Er det jo. Ja. Men må vi snakke om det hjemme? Litt om det, og litt om Brann. Og så kan vi snakke om det du er opptatt av resten av tiden. Ja. Det blir bra, det. Er han koset deg? Det betyr nei. Ja, for det betyr nei. Nei, men det kommer litt om på hva... Jo, for jeg tror at... Jo, men jeg prøver meg jo som dame hans nå. Han er ikke koset, altså. Men han er nok... Du har fått flere klemmer av meg. Ja, men hvorfor får jeg ikke sitte i armkroken din nå, for eksempel? Altså, jeg bare nevner det. Ja, men det ville nok vært kanskje naturlig, ja. Mm. Så kanskje. Audun, ikke vær så pyttelig. Ja, men du, det er du som sitter over meg. Det er jo jeg som sitter i armkroken. Ja, det er hyggelig. Sånn. Ja. Dere er veldig pene sammen. Syns du? Mm-hmm. Tusen takk. Jeg syns det, ja. Nei, men det er det med likestilling, at du er det. Det passer meg så bra nå, fordi jeg skal flytte. Og at du står der med langkosten. Det er kjempebra, Audun. Men det er trinn 2. Kunne du ha... Fødte bøker og sånn, burde egentlig vært lagt ned. Kanskje du kunne lagt liksom bøker i denne esken? I denne esken, ja. Det er omvendt, ikke noe. Vi begynner på nytt. Jeg tror Audun har litt startvansker med de der eskene. Jeg tror ikke han er så veldig handy. Hvordan går det? Er den for tung? Ja, den er fin da. Nei, vent litt nå. Nei, ok. Jeg tror ikke den er riktig satt sammen. Se under nå. Ja. Oi, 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 oi. Nei. Jo, du har ikke satt den sammen riktig.
Ja, da tar vi den en gang til. Åh, det blikket du sendte meg. Jeg var litt ydmykende det, altså. Men nå er min like god som din. Hvor skal du ha det her, da? Jeg gir ikke bare ned trappen hvis du har her. Nei, den funker jo ikke. Her, det er helt toppet også. Bare sett den her. Bare sett den her. Vi tar heisen opp, jeg gidder ikke å gå, jeg. Nei. Kjære, snille, søte deg. Hvis du liksom bare kunne dratt over det verste. Men da rydder jeg litt på rom imens. Ja, det. Okay. Ok. Bare sorterer noe greier. Bare sorterer her inne. Ja, det. Ja, det går bra der inne. Ja, det finnes jo kjekkere ting å gjøre enn å vaske gulv. Det må jeg gjøre med. Ja. Du trenger ikke å ta lister og sånn. Det kan jeg ta senere, Audun. Det synes jeg var generøst. Ja, ikke noe problem. En herlig kjønnsrollefordeling. Her er jo en lang sak om Nils Arne Eggen. Jeg skal ringe mamma, jeg. Skal du ringe mamma nå? Ja. Og si at det blir rent her, da. Det skal jeg gjøre. Er det noe spesielt du vil ha til middag, kanskje? Hva er det beste hun lager, da? Hun er veldig god på italiensk spagetti og sånn. Er du glad i det? Right. Likte du spagetti? Spagetti er bra. Da er det straks klart for Le Grand Final, eller middag hos svigmor, som det også kalles. Og Audun går vel for å være litt sånn svigmors drøm. Han har jo veldig høye skuldre og stram slips, og han er jo virkelig noe å ta med seg hjem. Og det tenker jo mamma også. Sant det, mamma? Gjør det. Veldig spent. Veldig spent. Er du nervøs? Litt nervøs. Ja. Det var det. Hei! Hei! Hei. Så hyggelig. Så fin du er. Takk! Det er mamma. Hei! Hei. Audun. Hyggelig, Audun. Du må få en klem av deg for å pleie. Ja, ja, takk. Det er jo hyggelig å ha en minister på besøk, så du har hatt med mye rart hjemme i livet. Se om jeg sier det. Ja, da, det vil jeg høre om. Nei, nei. Da skal man hetses av sine egne. Det er greit, det. Ikke mye rart, det var mye, mente jeg ikke. Neida, men noe rart kan vi være. Har du ganske nylig hatt pappapermisjon, eller? Ja, jeg har det. Ja, det er frem til slutten av mars. Ja. Han innførte først en ekstra uke, og så tok han pappaperm. Det er måten å gjøre det på. Og jeg synes jo du er bergenser samtidig som jeg ikke var... Jeg var ikke sikker på hva det var. Jeg har veldig sånn sterk identitet på det med Bergen, ja. Men er du så brandfan at det går utover privatlivet, liksom? Ja, det kan du vel kanskje gjøre. Det er forstått at det kommer en dårlig stemning hjemme. Vet du at jeg kan gamle brandsanger? Kan du? Vi er de beste, heia barn. Vi er så gode at det går nesten ikke an. Det er den ene, og så er den andre her. Brann, brann, ingen kan spille som pan. Den kan jeg også. Kan du det nå? Jeg liker det nå, altså. Du, det var litt, litt innsalgelivet. Brann, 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 ingen kan spille. Jeg kan ikke helt noe din. Vi er med Bergen, han lager det brann. Dere stadion, og syng alle mann. Her er brann, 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 brann. Hei, den kan jeg vet ikke. Den liker jeg veldig godt. Jeg vet ikke hvem som har søtes nå. Bare enkelt å selge sammen, det. Ja. Dette er altså panna cotta. Nei, jo. Panna cotta, ja. På en mandag. Det er det gode liv. Det er nydelig, mamma. Ja, helt fantastisk. Er det? Beklager deg å forstyrre det selv, men det er 10 minutter vi skal på neste ja. Oppdrag. Da er det bare å hive i seg på cotta, fordi Audun skal på jobb. Live. Hyggelig. Nå er vi på en veldig uvanlig pub-til-pub-runde. Vi drikker ikke, men vi undersøker funksjonshemmedes rettigheter på utesteder. Og det synes jeg er kjempeflott. Men han jobber alt for mye.
Jeg ville drikke kaffe hos mutteren, liksom. Men nå er jeg på bar-til-bar-runde i stedet. Det... Det er ikke noe kjærestet over det. Men her var... dette var, hva skal jeg si, Camilla? Dette var et eksempel på... På gode intensjoner, men... Men du mener de ikke fikk det helt til? Nei. Ok? Ok. Da prøver vi et til. Jeg har aldri likt meg så veldig godt på det stedet. Dramatikkens hus. Masse sånn dramafolk, grunnkostym og... Så jeg skjønner ikke hvorfor hun vil deg inn der i det hele tatt, egentlig. Du holder den døren oppe. Ja. Dette hadde du ikke kunnet gjøre alene. Nei. Da prøver vi også et nytt sted. Her altså har Camilla en såkalt kreativ løsning for å komme inn. Ja. Så skal vi nå få se den kreative løsningen? Det er jo ikke lett. Jeg ser jo det. Det er ikke universal. Kan ikke du bare slå noen spiker her, og, Audun? Så sitter den. Altså for det første, Audun, du er ikke så veldig kjærlig. Du er ikke så veldig fysisk. Nei. Nei. Audun er veldig kjekk. Altså når du kom ut fra statsråd mot meg i mørk dress og rødt slips, Det var kanskje et av de fineste øyeblikkene i hele mitt liv. Det var fint, sånn. Audun jobber så mye at det er litt vanskelig å være dama di. Og hvis jeg ikke husker feil, så skal du vel etter dette så skal du videre på jobb? Eller ja. Hvordan var det, Maria? Jo, jeg jobber hjem fremdeles i dag, ja. Mm. Det er det. Kommer du til å savne meg? Ja, jeg kommer til å savne deg masse. Jeg visste jo på en måte at det kom til å gå sånn. Ja, du visste jo det. Men jeg fikk lov å skyte med elefantrifle, så... Det gjorde du. Så det har vært opptur likevel. Det er liksom så... Jeg blir liksom så tom etter at jeg har gjort slutt med en fyr. Neida, for neste uke så skal jeg jo være dama til denne mannen. Da ble jeg liksom usikker på om jeg skulle liksom bare... Ja, jeg er veldig spent på hva du velger, ja. Ja, altså, det er hyggelig at du kunne komme med det. Det var en veldig hyggelig oppsummering, da. Du sa jo mange...